I år jo samvirkets år, og det har vi virkelig tenkt å markere. Vi har jo drevet forretningsvirksomhet i Norge i over 150 år, basert nettopp på samvirkeprinsippene. Så dette noe vi kan. Det første samvirkelaget ble jo etablert så tidlig som i 1846. I år ønsker vi en landsomfattende markering av Coop. Hva vi står for, og hva vi bidrar med i samfunnet. Vi har kommet langt siden vi startet opp på midten av 1800-tallet. I dag vi over 100 samvirkelag, som driver mer enn 1000 forretninger rundt i hele landet. Tilsammen vi nå over 20 000 ansatte, som driver et av Norges største handelshus. I årene som kommer så skal vi åpne en rekke nye butikker. Vi skal ha de beste butikkene. Den beste servicen, og være best på pris, kvalitet og vareutvalg. Den kampen skal vi vinne. Konkurrentene, de kan kopiere oss. Men det én ting de ikke kan kopiere, og det vår annerledeshet. Annerledeshet uttrykt gjennom vårt eierskap. Det vår egenart, og det skal vi sannelig dyrke. Her kommer vårt nye helautomatiserte sentrallager. Det kommer til å bli et av Europas mest moderne. Og nå skal vi bli enda mer effektiv. Det kommer til å komme våre medlemmer til gode gjennom økt lønnsomhet og enda flere medlemsfordeler. Vi en forbrukereid organisasjon med mer enn 1,3 millioner medlemmer. Vi innovativ og ledende innenfor alle våre fagfelt. Det vil vi at alle skal kjenne til. Både eksisterende, men også potensielle nye medlemmer. Vi i dag i alle hjem. Både hva angår sport, elektronikk, byggevarer, klær eller sko. Men ikke minst så kommer hver fjerde handlepose med dagligvarer i Norge fra en av våre butikker. Vi stolt over vår egenart. Vår lange erfaring tilsier at vi en viktig og sentral næringslivsaktør, både nasjonalt, men også regionalt. Men vi har vært alt for dårlige til å fortelle vår historie. Det har vi tenkt å bruke samvirkets år til å gjøre noe med. Gjennom landsdekkende utstillinger og en rekke andre tiltak ønsker vi å sette fokus på Coop. Slik at våre medlemmer blir enda bedre kjent med oss, og at ikke minst de som ikke kjenner oss så godt skal forstå hva vi står for. Målet vårt at i 2012 så skal det ikke være en eneste nordmann som ikke kjenner kortet vårt og vet hva vi står for. Så var det oss igjen, frue. Hva var det så de skulle ha?